Men i all verden, hva var det som skjedde her da? Jeg tror jeg må trykke... Det er onkel Georg, det... Her er det en sånn knapp til, gitt, jeg trykker på den. Oi! Nei, men i all verden, nå begynner du å ryke her også nå! Oi! Åh, fytt i gata! Oi! Det ser nesten ut som du tok fyr opp og ut oppå der, altså. Og de der oppfinnelsene til han, onkel Georg, dem er ikke mye gode. Nei, se her. Her ligger jo jammen i meg dette hjulet og lampa. Og så var det... Hallo? Hallo? Se her, og potetbørsten har dette ned også. Men i all verden. Skal jeg legge den annars, ikke den? Jeg legger den opp på dotaket her, ja. Da er det i hvert fall ingen som kan få kjørt på den. Sånn. Ja, det er i grunn innmari fint med disse oppfinnelsene, altså, for det at det da... Men i all verden som det lukter her... Og det er ikke noe rart det lukter her, den der dolokket står jo oppe. Sånn, nå tenker jeg det blir bra. Nei, det hjelper ikke det heller. Det er ikke noen av dere som har slept. Hæ? Er det helt sikkert at ikke noen av dere har slept en sånn liten luring? Hæ? Ja, nei, det er ikke det. Jeg bare tullet her nå, vet du. Nei, da er det... Å, nei, det er ikke noe rart det lukter. Det er jo den der bilen bak der sånn som det lukter så fælt da. Ja, den skulle jeg ha tømt for flere dager siden, men det har jeg ikke mye løst da, altså, for det lukter noe forferdelig. Å, fytti katta. Ja, nei, det er mye bedre også å sitte her sånn, og så tenke på oppfinnelser. Onkel Georg som bodde her før, han fant opp mange ting han. Han fant opp den vindmølla der, og så fant han opp en sånn der dassgrill. Dassgrill, ja. Ikke gassgrill, men dassgrill. Det var en sånn kjempelang stav som du kunne sitte på en utedo og grille med. Ja, men han, onkel Georg, han var litt skrullete da. Så det ble jo litt kaldt å sitte på en utedo og grille sånn ved juletid. Så da fant han opp noen helt spesielle klær. Ja, den var veldig god å gå i, men de var forferdelig stygge å se på. Og han kalte det for grilldress. Ja, og så fant han opp dette vannet her da. Ja, det vil si at han fant jo ikke opp vannet, men han fant den kilden til dette vannet her sånn. Og det er derfor vi har den vindmølla der oppe, fordi at den vindmølla, den driver den pumpa her sånn som går opp og ned sånn. Og så pumpa vi vannet opp i den brønn her, og så tappa vi vannet på kanner. Her sånn, og den kilden den er langt, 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 langt nede i bakken. Og det vannet, det er så klart og fint, at du blir helt klar i huet når du drikker det. Det er mange som kaller det for sånn mirakelvann. Ja, men det som er så fint nå, vet du, det er det at jeg kan sitte her sånn og så slappe av, og tenke på oppfinnelser. For nå er jeg helt alene her. Gamlefar og Gryne, dem er nemlig i byen. Så nå er det ingen til å mase på meg. Deilig og fredelig. Her er det godt å være, her er det godt å bo. Blant ku og hest og geiter som går omkring og beiter bak låven langs med gjæret. Oi, se på den der da. Vet dere hva det er for noe, eller? Nei, det er ikke værhane. Det er en veihane. Det er nemlig en av mine oppfinnelser. Den sier ifra når det kommer noen til gården her. Og det er innmari bra også. Jeg lurer på hvem det kan være, eget. Jeg synes jeg hører at noen kjører og nærmer seg gården vår. Hvem kan det være som er så nære? Og nå tror jeg at jeg forstår. For hvis jeg gjetter riktig og ikke tar helt feil, så får vi sikkert syne av gamle far og Gryne som kjører inn på tunet. Ja!